Og da er det på tide å dele ut den viktigste prisen for i dag. Og da tenker dere sikkert at det er sidemål. Men det er det ikke. Årets realist eksisterte de første 90 minutter av sitt liv som ei celle. Årets realist består for tiden av 7000 milliarder billioner atomer, der 96% er rent stjernestøv. Årets realist har øyeeple som veier 28 gram hver, som kan skille mellom 10 millioner farger. Det tilsvarer et kamera med en oppløsning på 576 megapiksler. Årets realist har en nese som kan differensiere mellom 50.000 ulike dufter, og som, og det er for øvrig litt lei meg for å måtte si, men ingenting jeg kan gjøre med det, den fortsetter å vokse hele livet. Årets realist har helt sikkert også lagt merke til at alle setningene mine begynner med «å», noe som er litt morsomt, ikke fordi jeg er fra Ålesund, men fordi at ett atom har nøyaktig en ångstrømdiameter. De nominerte i kategorien Årets realist er Ina Uglum Lødeng, Lasse Moen Guttormsen, Magnus Flaten Hansen, Sigbjørn Ostebøl Sjøvold og Yong Bin Kwon. Og da skal dere få vite vinneren. Ja. Det var spennende. Da kan jeg røpe at årets vinner mye sannsynlig kan låne akademia i hånd også i årene som kommer. Han skal nemlig til med kybernetikk. Jeg er også så heldig at jeg har truffet årets vinner på første forsøk, må jeg legge til. Og vinneren er Magnus Flaten Hansen! Jo, tusen takk. Det var veldig, veldig hyggelig. Jeg må selvfølgelig takke mine eminente lærere, Anka og Bjørn, vært helt fantastiske. Og så må jeg også takke mine medelever. Dere er kjempeflinke, og jeg ønsker dere lykke til videre. Takk for meg.